Da er vi godt i gang i Pride-måneden juni, og jeg synes det er ekstra stas akkurat i år å være en del av det. Ikke bare er det 3 år siden vi har kunnet møttes live, feire med å gå i parade, ha farger og fellesskap. Det er også 50 år siden Norge avkriminaliserte det å være homofil. Før 1972 var det ikke lov å elske den man vil, og med politiet sin historie så synes jeg det er ekstra stas at vi har kunnet utvikle oss og endre oss, og det å kunne vært en del av det. Og Politiets Fellesforbund har vært en støttespiller for Pride i 18 år, og det skal vi fortsette med, for dette er noe som er viktig for at borgerne skal føle trygghet og at man lever i et godt land i Norge. Så fremover nå så skal det være frokost, det skal være parada, jeg skal selv gå i paraden i Oslo lørdag 25. juni, det gleder jeg meg skikkelig til. Jeg håper dere blir med å markere, håper mange skal gå i tog, og så gleder jeg meg til å se dere alle sammen i tida fremover. Så lykke til, håper så mange av dere.